Jeg sitter og tenker på det vi har snakket om nå, Elin, og så får jeg en sånn baktanke, eller hva det er nå, med at det høres ut som vi som styrer denne podcasten bare snakker med de vellykka lederne i barnevernet, og de som får det til, liksom. Og det kan du si det, og det kan han si det, sant? Men jeg sitter nå her og sliter, liksom. Hva skal vi si til deg? Da kan jeg si at jeg også sliter. Jeg også sliter jo som leder. Jeg sliter med at ansvaret tidvis blir for stort. Det tapper meg for energi. Og da er det veldig viktig at den har en heiagjeng rundt seg. At den finner ut hva er det som gir meg energi. Hva er det som gir meg oksygen. Da trenger vi alle. Da trenger vi som ledere. Jeg er absolutt ikke på topp hele tiden. Og så tenker jeg også at det er viktig at jeg som leder ikke er på topp hele tiden. Jeg er jo en modell også for de andre lederne, for de andre som jobber på rusutfolden, og dermed å kunne la ting skjære seg, og så reparere seg igjen. Det er jo utvikling i. Det lærer vi jo i faget vårt, det er traumesensitive, at det er da utvikling skjer. Det gikk godt skogen, så fikk vi reparert, så får du en erfaring på at det lar seg reparere igjen.